Ja, da skal vi demonstrere en sånn enkel feltpuss. Etter en, spesielt en våt dag på jakt, så er det veldig lurt å få smørt inn våpenet sitt igjen for å beskytte mot rust og for å ta vare på det og øke levetiden. Vi må da ta ut sluttstykket. Viktig at vi skrur av lyddemper. Vi bruker da noe som heter for en boar snake. Veldig liten, enkel sak som kan ligge i sekken eller ligge på hytta. Veldig viktig, kontrollere at det er riktig kaliber. Det står på messingen her sånn, i forhold til den rifla vi skal pusse. Messingen der er som et lodd for å få snora gjennom løpet. Sånn, da er vi klare for å dra igjennom. Midt på ballsnaken så sitter også litt bronsjebørste. Det er for å få gjort rent godt innimellom i riflinga på pipa. Gjerne i forbindelse med den bronsjebørsten så tar vi på litt olje, så vi får satt inn samtidig som vi tørker ut løpet, så får vi satt inn med litt olje. Det er ikke så mye som skal til, det er så mye at vi får satt en fin hinne inn i pipa. Ta og styre ballsnaken inn, vekk fra skarpe kanter så ikke skader den. Og dra bare ut ballsnaken gjennom løpet. Så er det også viktig med beskyttelse utvendig på våpenet. Der har vi en boks med pusselapper ferdig med olje på. Ta gjerne tørt papir eller fille, og så tørka fuktighet av stålet. Og bare smør over med pusselappen med olje, så har du fått en beskyttende hinne utenpå på løpet igjen. Samme på sluttstykket. Smør over glideflater. Med sprayen her så har vi også mulighet til å få blåst vekk samtidig som vi smører da med å få ut litt barnåler og smuss i sluttstykket. Men ta gjerne og tørka overflødig olje og fett. Vi trenger bare en tynn hinne. Sånn. Mer skal ikke til. Kjapt og greit.